Velkommen til Eikeland og Kleive. Elin Reitan, det er tidligere kollega av meg. Og så har vi fått en dame på besøk, Ole, og det er jo egentlig verdenshistorie. Dere vet nå, jeg er den første. Det er den første dame vi har invitert. Det var på tide. Ole hadde tre kriterier når vi skulle ha en dame. Måtte være utrolig smart, og høy og blond. Og her sitter du. Ja, det tar jeg som en kompliment, da. Og vi er jo blårus, så vi snakker mye om økonomi i denne lille snutten vår. Nå har vi nylig hatt Nordbrekken her, som var bekymret over nordmenns økonomi og gjeldsutviklingen i Norge. Og da tenkte jeg at er det noen som kjenner det bedre enn noen, så må det jo være deg som også kommer fra en av de store bankene. Hvordan står det egentlig til med nordmenns økonomi? Altså generelt sett så står det egentlig ganske bra til med nordmenns økonomi. Vi har jo til tross for at vi er på en måte inn i en litt mer usikker periode i norsk økonomi, med hvor prisene stiger, arbeidsledigheten øker, så har vi jo hatt en rentenedgang som de aller fleste har da nytt godt av. Så derfor så har vi fortsatt et godt med overskudd i lommeboka, men det er klart det at faktorene som påvirker økonomien er mer usikker nå. Renta kan plutselig gå oppover, vi tar på stadig mer gjeld, og da kan det fort gå galt. Men 100 milliarder i forbrukslånsgjeld, det er ganske mye penger altså. Det er veldig bekymringsverdig. Jeg er veldig glad ikke alt er mitt. Ja, ikke sant? Og det... men noe. Ikke alt, men noe. Ikke alt, noe. Ja, altså, vi nordmenn tar stadig opp mer forbrukslån. Det er, markedet har blitt mye større, mye mer uoversiktlig. Det er bare noen få klikk unna, så har du 10, 20, 30, 40, 50 000 tilgjengelig til å bruke, som ikke er dine egne penger, men som du da kan bruke til å kjøpe. Og der er det noe jeg lurer på. Nå nylig så skulle jeg betale kreditkortregningen min, og da hadde banken doblet krediten min. Uten å si fra, er det greit? Egentlig så er det ikke veldig greit for alle. Altså, en person som deg vil jeg jo tro du fremstår jo som om du betaler regningen din og har god kontroll over økonomien. Det er det man fremstår. Bob. Men det er klart det, for veldig mange å få den muligheten, så er det jo ikke bra. Det å skal stadig få mer kredit og ikke be om det engang, så er det klart at det får noe galt. For det gikk jo, altså det var første jeg var inne og skulle betale, at jeg så at, oi, sånn, den er jo dobbelt så høy. Og så skjønner jeg jo at bankene da profitere på det at jeg kanskje bruker mer enn jeg hadde tenkt og sånne ting, men når jeg aldri har bedt om den økningen, så synes jeg det var veldig spesielt. Men det ene er jo økningen på den måten, den andre er jo at du får jo, jeg fikk jo plutselig i posten forbrukslån på 500 000 fra en bank da. Altså sånn bare, ok, og jeg tror jeg bare kunne ha levert den, så hadde jeg hatt 500 000 på konto. Ok, det ville kostet meg 10% i året og sånt nå, så har det vært veldig dyrt, men altså, og jeg er jo ikke alene der, så det er jo vanvittig. Og det jeg tenker da, for du må skille litt. Du sier at norsk at de fleste husholdninger har det jo greit, og det er jo riktig. Men du må skille med de som har eiendom, har bolig, kanskje hytte også, og de som er helt utenfor. Og det er ofte unge. Og da tenker jeg, hvordan skal, altså hvor lett er det å være ung i dag? Det er jo ikke det. Det er ikke, ja, det er ikke lett å være ung. Altså, de økonomiske fallgruvene er jo veldig mange, flere enn de har vært noen gang. Altså, blir du 18 år, så er det jo bare, får du tilgang til en hel ny verden, kan ta opp kreditter, og det er klart at det er veldig mange som tråkker i fellene. Og en ting mine foreldre lærte meg, som jeg sier til alle unge jeg møter, jeg begynner å bli såpass gammel at jeg liksom kan begynne å gi sånne råd, er jo aldri bruk mer penger enn du har. Så det er det viktigste rådet man kan si til sine egne barn. Ikke eller aldri bruk mer penger enn du har. Ja, det kan jeg. Men jeg har jo, det kan jeg jo innrømme at når jeg har vært perioder i livet hvor jeg også har brukt penger som jeg ikke har hatt, og det har gått galt. Du har vært ung du også. Jeg har vært ung jeg også, og jeg har også gått i fella, så jeg vet hvor lett det er, og hvor vanskelig det er å komme seg ut. Så det gjelder på en måte å holde de sånn tunga rett i munnen, og de unge vil gå i en del fella, men vi som foreldre kan i hvert fall påvirke og gi de beste rådene vi kan gjøre.